Vi skal si noe om G-krefter, eller kunstig tyngdekraft. Og det er en måte som ofte brukes i media spesielt for å sammenligne krefter med tyngdekraften. Og til høyre her så ser vi bildet av en forsøksperson som blir utsatt for ekstremt sterke krefter. Og i teksten som fulgte med det bildet her, så sto det at den ble utsatt for krefter opp til 22 G. Og hva mener vi så med det? Jo, da mener vi at den blir påvirket av en kraft som er 22 ganger større enn den vanlige tyngdekraften som virker på den. Og det kan for eksempel skje når vi detter ned fra en andre etasje og ned i asfalten. Da påvirkes vi av krefter når vi treffer asfalten, og vi kan sammenligne de kreftene med tyngdekreftene som påvirker oss til vanlig. Denne karen her, her er det nok snakk om en stor en oppbremsing eller noe sånt, denne karen til høyre her. Hvis vi har en rettlinje akselerasjon, sånn som han har, så vil vi, siden det er en akselerasjon, så må det virke krefter. Og det større akselerasjon, jo mer krefter virker det. Og vi kan teste det ut selv også. Dere har sikkert merket at hvis dere sitter i en bil som akselererer, det vil si som øker farten sin brått, da merker dere at det liksom blir trykt tilbake i setet. Og det er egentlig ikke at det blir trykt tilbake i setet, det er det at setet trykker på dere. Det virker en normalkraft mot ryggen deres. Og den kraften kan man jo sammenligne med den vanlige tyngdekraften. Så den kraften kan bli 1G eller 2G eller 0,2G, avhengig av hvor stor akselerasjonen er. På samme måte så kan vi ha det i sirkelbevegelse. Det er jo en karusell, og hvis dere sitter i en sånn karusell som går rundt og rundt, det er en litt spesiell en. Her sitter de som er med på karusellen, sitter langs vegga her, og sitter litt som litt inn i en sentrifuge. Og for at de skal gå rundt og rundt med en konstant banefart her, så må jo de ha en akselerasjon inn mot midten. Den akselerasjonen inn mot midten, den må jo komme fra veggen bak dem, og det må derfor virke en kraft fra veggen bak dem. Den kraften, den er altså, som jeg sa i stad, en sentripetal akselerasjon, så vi kan finne den med å ta M V-A-en over R. Og da får vi et svar i Newton som vi kan sammenligne med tyngdekraften som virker til vanlig. Tyngdekraften er G, og den kraften som virker her, ja, den kan være 0,2G, den kan være 1G, eller 2G, eller 3G. Hvis den er 3G, så er kraften som virker fra veggen 3 ganger så stor som tyngdekraften som virker til vanlig.